God morgen, jeg er på vei ut døra, jeg skal på jobb, Robin kommer og henter meg, så egentlig så må jeg bare ta meg tingene mine og gå, for han kommer nå hvert sekund, men jeg vil i hvert fall si hei, og så ses vi da senere i dag. Jeg har med restene fra middagen til lunsjdag i denne geniale matboksen her. Det er sånn salating, så du kan ha dressing der oppi her, og så kommer det med gaffel. Jeg er nødt til å slutte å legge meg på sofaen. Jeg sovner hele tida. Så nå er jeg plutselig litt sent ute. Jeg skal hente Pia på jobb om en halvtime, og jeg skal dusje og ordne meg. Jeg må bare dusje, i hvert fall så jeg har gjort det. Så nå må vi bare løpe gjennom dusjen. Da sitter jeg og venter på Pia. Jeg har tatt med meg den kjolen. Oi, sant? Den kjolen her. Den har sånn glidelås bak, som jeg ikke rakk til når jeg var alene. Så den må Pia hjelpe meg med. Det er problemet med bare én, å ha glidelås baki der. Kanskje er det, skulle jeg funnet opp et eller annet sånn, som gjør at de som på en måte bor alene, sorry at jeg, men det var sånn knute. For de som er alene da, så finnes det kanskje, sånn greie som kan da hjelpe dem å dra opp glidelåsen. For hvis jeg skulle bort nå, liksom, så måtte jeg vente til jeg kom dit da, og så sagt, unnskyld, men kan du ta og så gli opp glidelåsen for meg, liksom? Det funker jo litt dårlig. Så nå kommer... Nå kommer Pia! Hun ser veldig skeptisk ut. Så nå skal vi kjøre hjem så Pia får skifte, og så skal vi ut igjen. Ferdig. Skal vi ut igjen til å hente Mari, og så skal vi til Maria. Fokus. Lage pizza. Imponerende... Ikke sant? Imponerende italiensk dialekt. Yep. Jeg har jo sagt at jeg er så flink med dialekter, så jeg må vise det fram innimellom. Det er sånn her vi gjør det, men... Du er en master på å lage pizza, Pia. Yep. Masse greier, da. Prøv å liksom legge det litt fint. Jeg tror ikke det går. Ok, har du noe musikk å sange, da? Jeg er seksual. Yeah. Det går! Ja, men de har beina i kryss, da. I kryss? Og sånn er sånn? Ja, og så drar du. Og så skal du... Jeg sier ikke at jeg klammer ut, men det går! 90-tallet. Hvorfor gjorde du det på 90-tallet? På 90-tallet, ja. Altså, dere beveger dere alt for mye. Man gjorde det sånn. Ja, man gikk sånn. Bare sånn. Ja. Altså, man har slitt haft etter hvert, for det var veldig fint som det var sånn. Nå har jeg kommet hjem. Jeg har ikke helt vært i form i dag. Jeg har hatt vondt i halsen og vondt i huet. Det er noe som går på jobben, så jeg tror jeg får det derfra. Men klokka er nå 13:30, og jeg har nettopp kommet inn døra. Jeg valgte å gå litt tidligere enn Guro, så jeg har gått alene hjem. Maria bor ikke langt unna i det hele tatt. Det tok vel 10-15 minutter å gå. Nå gikk jeg veldig mye fortere enn det jeg pleier å gjøre, for jeg syntes det var litt skummelt, for det var veldig mørkt. Men så jeg ringte Guro, og så har jeg snakket med Guro og Maria og Mari på høyttaleren hele veien hjem, sånn at de kunne holde meg med selskap, for da ble det ikke like skummelt å gå hjem. Så
Jeg kryper til køya. Mest sannsynligvis så blir ikke den vloggen her redigert og lastet opp før i morgen, altså søndag. Vi skal prøve å ikke få den ut for sent, men jeg tviler på at Guru kommer til å sette seg og redigere den her når hun kommer hjem etterpå. Men jeg har hatt... Jeg synes jeg hørte en flue. Jeg har hatt en så utrolig koselig kveld. Det har vært kjempegøy. Med Disney-sanger og Spice Girls og Backstreet Boys og bare sånn ordentlig 90-talls minner. Og vi har det alltid koselig sammen med Maria og Mari, så det er liksom ikke noe problem i det hele tatt. Men jeg sier natta nå, så kryper jeg i senga, for i morgen så kommer Kine for at vi skal filme litt og sånne ting. Det blir bra. Det ble jo ikke noe forrige uke, eller ikke forrige uke, men når var det hun skulle kommet? Torsdag var det vi skulle ha filmet. Men jeg måtte jo jobbe, så vi tar det i morgen i stedet. Så tusen takk for at dere så opp i dag. Jeg tviler på at Guro kommer til å avslutte vloggen etterpå også, men hvis hun gjør det, så gjør hun det. Hvis ikke, så takker jeg bare dere for at dere så på. Jeg håper dere har hatt en fin lørdag, og at dere får en fin søndag. Og så ses vi i morgen.